også langt med en gang. Nok en gang. En fin involvering fra ham. Så Kirkevold veldig sterk og sender Moses Mava på løp med en gang. En strålende ball fra Kirkevold. Moses Mava. Dette mulig for HamKam. Moses Mava kan skyte. Den stoppes. Stedet kan Sarpsborg kontre. Søra som jobber hardt. Bjørlo blokker. Nå det mange på vei fremover for HamKam. Bjørlo, hva gjør han? Han sender den ut til Kongsrud som skytter i stanga. Får en mulighet for HamKam. Hjulespark for Sarpsborg. Slås inn. Og på bakkerste. På Sandberg. Nytt hjørnespark for Sarpsborg. Under at Varum reagerer. Langt opp mot Vikne. Bjarnason med en viktig inngrip inn. Og så da Sandberg med høyre foten. Sandberg står klar til å skru den inn. Ble farlig i stad. Hjørnesparket kommer. Bjørlo får holdt på en to ganger. Maigård snapper ball. Jeppe Andersen tilbake til Maigård. Maigård får slått inn også mot Lundqvist. Viktor Torp kan skyte fra skuddhold, og den går i mål fra Viktor Torp! 1-0 til Sarpsborg! Ganger Viktor Torp at han har et tungt skuddbein. Her vinner han ballen. Skyter på halv volley. Men Sandberg, den bør han ta. Saftig takling av Vikne også. Så vinner en ball for Sarpsborg. Kan legge inn. Legger den til Lundqvist. Lundqvist på skuddposisjon. Og så da. Sarpsborg ikke ferdig her. Maigård prøver seg, men denne gangen redder Sandberg. Sarpsborg tar HamKam i ubalanse. Vikne på løp mot Bjarnason. Begge sklir inn. Bjarnason tar andre ball. Bjørlo. Nå det rom for Moses Mava og Kirkevold. Kirkevold. Og så blåses det. Og det røde kortet kommer. Sandberg utvist. Fire. Skal det snu nå? Au, au, au. Den stygg. Den stygg. Inn med knotter. Rett i ankeren der på Bjørlo. Her er det pause på Briskeby. Sarpsborg leder 1-0, men nå er de én mann mindre. I HamKams jakt på utligning. Prøver å skyte ganske tidlig her, Kirkevold, fra med en ny trøye. Bjørlo. Der Kongsrud til venstre. Tilbake til Bjarnason. Så finner Onsrud. Løstad Onsrud får lagt inn også mot Gammelby på bakerste. Og så Moses Mava setter ballen i dette. Og HamKam har Løstad Onsrud, innbytteren som markerer seg med en gang. Gammelby får lagt den til Moses Mava, som setter sitt første mål for HamKam. Det tar ikke fem minutter engang. Mange av dem i dag. Så er det rom for HamKam. Se på Christian Løstad Onsrud. Han har med seg Kongsrud ute til venstre. Går og går her, Onsrud. Onsrud kan skyte, gjør også det. Men setter fart. Spiller vekk med Jo Inge Berge. Jeppe Andersen får ball. Samler Kristiansen. Viktor Torp. Lander skuddfoten! Og så Martin Gammelby. Det trøkken i stad. Sterkt av Kirkevold. Kirkevold prøver å tre gjennom Mava.
så det frispark til Sande Kristiansen. Det gule kommer til Kirkevold. Drakt nummer 29 og Brotangen på ryggen. Og får slått inn med en gang også! Og det en kjempemulighet for Bjarnason! Da sa banen, det samme gjør Sander Kristiansen. Inn med Anders Hiim og Kristian Fardal Opseth. Samme gjør Kobe Hernandez Foster. Kongsro og Bjørlo tas av banen. Kast for Hamkam nå. Gammelby som gjemmer seg på kammeren. Kamerane har på tribunen der. Drøy 10 minutter igjen av ordinær tid. Kommeren kommer. Den klareres. Likne får ballen igjen. Victor Torp. Får lagt også Torp. Og her kommer headingen fra Tebo. Gammelby. Helt over på bakerste. Der Mel Galvis. Legger det til Olser. Olser skyter, og den går over. Udal først på retur. Det var en kjempemulighet. Det var bare å hente den i mål for Enkerud. For ny mulighet her, Enkerud. Henrik denne gangen treffer av mål. Bra tid av banen her. Petter Reinhardsen som så fikk noen minutter mål til Lillestrøm. Banen utålmodig. Der kommer hjørnesparket. Det nesten at Maigård får styrt den mot mål. Spiller seg ut bakfra nå, Hamkam. Så gjør de det dårlig. Victor Torp vinner ball. Victor Torp legger inn. Og på bakerste, der Maigård. Og Maigård kan avgjøre det, og så klarer han det ikke. Junior får ikke frispark, i stedet blåser dommer av kampen. Det ender 1-1 mellom Hamkam og Sarpsborg. Sarpsborg som var